Velkommen til en ny vlogg. I dag så er det mandag, og jeg skal på skolen nå snart. I dag skal jeg også på sånn Selina, Karina og Agnes og Lise jentekveld. Som er klokken 6, så var det til klokken 3. Nei, til 10, mener jeg. Og ja. Så, følg med videre. Finger was a peace sign, yeah. We were sipping on emotions, smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it, yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I'd do it all again. Getting drunk on the train track. Way back when we tried our first cigarettes. Thank you.
promoterer alt vi gjør. Ja. Både kjøp, middag, sminkesalg og nå. Ja. Det er kjempefint. Det er perfekt. Yay. Det digger vi. Veldig kurslig. Hvorfor gjør man det man gjør? Jeg vet ikke hva det er. Man gjør det som er... Hvordan går det? Hvordan går det? Nå er jeg på jentekveld med Selina og Agnes. Og her står de. Ta selfies. Til og med highlighten. Til og med highlighten er med. Jeg tror jeg bare må ha den. Jeg skal ha den hele kvelden. Vi har vært sånn en halv time, så... Da har du fått noen timer allerede? Eller jeg vet ikke, kanskje ikke. Nei, åh. Nei. Kan vi skru tiden tilbake? Eller bare stopp tiden. Agnes is in her mood. Bra, vi har flere som egentlig på. Kom igjen! It's been a while since I let you cross my mind. I could let you fall. How could I let you go? Haven't seen you around here for a while. How could I let you go? Haven't seen you naked for a while. Du kan også dele produkter du bare vil, og de vil ikke ha noe effekt, for de kommer ikke ned til den nye huden din, og de gir egentlig bare pleier til allerede død hud, og det er ikke noe feil.
You know that I know you better than you think I do, much better than you think I do. Let me take care of you. I'll turn your rough into smooth. Yeah, I'll do whatever for you, for you. If you throw me a side eye, I'll let it slide by, 'cause I know you'll be alright sooner or later. I'll take all your low lights and turn them to highlights. I'll get you high. Finish, fine vevelt. Jeg har den her.
Så nå fikk jeg påfyll på den. Den ser sånn ut. Så fikk vi, siden Agnes og Selina, de har sånn neglekolleksjon med T-design. Så da fikk jeg neglelakk fra dem som heter Overexposed. Negler mintgrønn. Ja, eller jeg har denne her også fra før, så jeg fikk påfyll av den. Så fikk vi myppetang fra Duff Lashes. Og så fikk vi en sånn, hva skal jeg kalle det, eller en liten sånn her da. Der det bare står Selina og Agnes, og så er det bildet av dem og sponsoren da. Men ja, dette var alt for i dag, og eller alt for disse to dagene, så da ses vi i neste vlogg. Ha det!